Mange av i Norge. Nei, jeg tror det bare en til bakom. Fra 89, den Detroit-motoren. En veldig moderne motor, en med elektronikk. Ikke så mange bulldogger I USA fordi at det hadde noe med lengderegler å gjøre I en periode der men I Norge de egentlig gull verdt Spartansk, enkelt miljø. Det original innredning. Den der har ikke gjort noen ting inni den. Det ratt, girspak og den bråker veldig når du kjører. Sitter en Detroit serie 60 motor. En 12,7 liter på et sted mellom 425 og 450 hester. Som en veldig moderne motor. En drivstoffgjerrig motor som bygd på elektronikk, nøkkelstart, nøkkelstopp, injektorer og sitter en vanlig usynkronisert full 13-trinns kasse, som veldig vanlig der. Og en giring som ligger på en, han gjør vel en 140 km omtrent langs veien, om du vil. Så det veldig lave turtall, som ligger I marsjhastighet. Looking for some shelter, looking for some peace. The fire in the furnace is burning like the beast. My pants have all been pressed and all my collars neatly creased. My right bum and thumb is up cause now the hounds have been released. Cloud around my head, leaves beneath my feet. Fever in my fingertips and grease between my teeth. Shaking when I wake up, keep on heaving just to breathe. Chubby channel bump above me, heathen fiend asleep beneath. Yeah.
heter Per Ove Kløvingen, jeg medlem I Bellair Cruisers. Og jeg har en 1988 Peterbilt 379 Longhood. Longhood at den ekstra lang panserbånd I forhold til alle de andre. Så det det som mest stjålet av, så langt som mulig. Dette dobbelt seng, og der du sitter så det enkelt seng. Så jeg tekte om alle vegget inn I den farven jeg vil ha. Og så har jeg et snekkeverste på Hadana som har bygd dette for meg. Det fra Olur snekkeverste, som jeg har kjøtt til en oppholdsvål. Og utslagsvask, og jeg har to propanbløs der. Framme I hytta en grei nå. Det nye skinnstoler med luft, og det alle de instrumenter. Det navigasjon, det tre TV-skjermer I fronten der, og jeg har det jeg trenger. Inni her, det ikke så mye mer enn en dag I svart av bak, og sette opp her det som jeg har inn.